Hei! Som nordmann jeg stolt av å presentere deg Kahoot, og denne lille korte filmen her skal gi en kort introduksjon i det norskutviklet quizverktøyet Kahoot, eller studentresponssystemer som det også kalles. Hvis du ikke allerede har en konto på Kahoot, så må du gå på kahoot.com, og så må du gå bort til høyre her og velge Sign Up. Og når du går inn på Sign Up, da må du definere hvilken rolle du har, om du er lærer, student, om det er sosialt, eller om det er knyttet til arbeid. Så da velger de fleste lærere i Norge, velger seg da teacher. Vanlige elever trenger ikke å opprette en egen konto, de går bare til kahoot.it, og så er de med i de quizene du lager. Jeg har allerede en konto, så sånn ser det ut inne i kontoen min når jeg går på My Kahoots, og da får jeg alle de Kahootene. Her ser jeg at jeg har 54 Kahoot inne på min konto, og her ligger alle sammen. Ofte så bearbeider jeg de med å ta duplicate, med å lage en ny versjon av de hvis jeg trenger det. Men nå skal vi lage en helt ny Kahoot. Da trykker jeg på New Kahoot. Og her inne, her får vi fire valg. Vi får en som heter Survey. Da går man og stiller et spørsmål, og så vil man ha et svar på det, fort og greit. Discussion, da kan man få en kjapt svar i for eksempel en PowerPoint. Og den tredje her, den heter Jumble, den er ny i januar 2017, og det er en sorterings quiz, liksom ranger tallene fra høyest til lavest, for eksempel. Veldig ålreit, som du drar og slipper i en bestemt rekkefølge. Men den mest brukte, og den som jeg skal vise deg i dag, det er quiz. Jeg går her, og så trykker jeg meg inn på quiz, og da må jeg først gi en titel på denne quizen. Og da har jeg skrevet inn min første quiz på titel. Jeg har skrevet inn en forklaring. Legg merke til disse hashtaggene som er søkeord som andre søker etter når du leter etter quizzer på Kahoot, for du kan nemlig også lete og søke opp andre sine quizzer. Så må du fortelle hvem som skal ha tilgang, enten alle eller bare deg. Du må fortelle hvilket språk det er. Jeg har tenkt å lage en quiz på norsk, så da må jeg bla meg fram og finne norsk. Og så velger jeg hva som skal være mitt publikum. Det velger jeg at skal være university. Og så kan jeg kreditere eventuelt de som har laget noen av ressursene i quizzen min. Jeg kan også gå inn og legge inn et bilde som er utgangspunktet for min quiz. Så da går jeg inn på datamaskinen min og så ser jeg om jeg finner et passende illustrasjonsbilde, for eksempel det norske flagget, som skal være introduksjon til min quiz. Og da trykker jeg OK, go. Og da er vi klar for å lage vårt første spørsmål. Jeg trykker på add question. Da skriver vi først inn her på toppen spørsmålet vårt. Hva er 1 pluss 1 er lik? Spørsmålstegn skriver jeg som spørsmål. Vi snakker jo en god del egne om hvordan lage gode spørsmål og gode svar som ikke er de riktige svarene, men som er de feil svarene, men det får vi ta en annen omgang. Dette er en rask innføring i hvordan Kahoot fungerer. Så 1 pluss 1, og så skriver jeg da de forskjellige alternativene inn i de forskjellige svaralternativene her. Man kan ha 1 eller 2. Hvis man vil bare ha 2, så putter man ikke noe inn på spørsmål 3 og 4. Men så må man gå inn, og så må man hake av det som er det riktige. Og hvis spørsmålet har flere mulige svar, så går det an å hake av flere mulige svar. Personlig er jeg glad i å ha illustrerende bilder, så da trykker jeg her på bilde, og så kan jeg bla meg fram og finne for eksempel et matematikkbilde, og så trykker jeg åpne. Det du av og til kan oppleve er at bildet må ha en viss oppløsning for å kunne sette det inn. Personlig pleier jeg å gå på searchcreativecommons.org og søke fram et demonstrasjonsbilde for at quizene mine skal bli mer visuelle. Så må man ta stilling til, skal vi fordele poeng for å svare riktig eller ikke? På en quiz så kan du ha noen spørsmål som du gir poeng på, andre du ikke gir det på. Det velger du her på yes og no.
Og så er spørsmålet hvor lang tid betenkningstid ønsker du å gi elevene dine? Og her kan du velge opp til 120 sekunder. Hvis du driver med nettundervisning, kan det være veldig greit å ha lengre tid, for det ofte er delay på videosendinger og så videre. Når jeg er ferdig med spørsmålet mitt, så trykker jeg på Next. Og vi skal ta og gjøre dette en gang til. Jeg trykker på Add Question. Og nå skriver jeg inn et nytt spørsmål. Og her står det, hva er det beste programmet for å ta notater for norske elever? Det du skal vite, det er at det går an å så lage tekst på bilder, for man har ofte en begrensning på antall bokstaver man kan få inn her, men da kan man skrive inn mer tekst på bildet, og bruke bildene som utgangspunkt. Det jeg har gjort nå, det er at jeg har spilt inn en video som jeg har lagt ut på YouTube, som jeg skal bruke, og da velger jeg den funksjonen som heter Add Video. Da går jeg inn på den, og så går jeg ut på, finner denne YouTube-filmen jeg har laget, går ut på delingslenken, tar Ctrl C, jeg kunne også tatt den som ligger på toppen her, så går jeg inn i Kahoot, og så limer jeg inn den linken. Så kan jeg velge at den skal starte til et gitt tidspunkt i filmen. Det er en ganske spennende funksjon. Det vil si at du kan for eksempel gå inn her, og så vet jeg at etter 13 sekunder, så skjer det en nedtelling inne i filmen min. På denne måten, etter 13 sekunder, der sier jeg, og da kunne jeg valgt at han skulle starta etter 13 sekunder, og sluttet etter 38 for eksempel. I dette tilfellet så lar jeg disse stå åpne, men for å bruke YouTube-filmer så er det en ganske grei løsning, at du velger hvor mange sekunder det faktisk skal gå. Så går jeg inn og skriver de forskjellige svarene, og her er det OneNote som er riktig, riktig nok en subjektiv svar fra min side. Og da kan jeg gå og trykke på Next, og så har jeg fått inn spørsmålet, og det som vil skje da er at først så starter filmen, går med spørsmålet, og først så starter disse 20 sekundene som jeg satt opp her, som var nedtellingen på dette spørsmålet. Og slik fortsetter man bare å lage spørsmål med add question og add question. Når man er ferdig, så går man opp i høyre hjørne og trykker på save, og det er viktig hvis ikke forsvinner alt vi har laget. Trykker jeg på save, og nå kan jeg trykke på play it, og jeg kan også velge å editere, og jeg kan også velge å dele. Og det er det jeg skal gjøre her nå. Da trykker jeg på share. Og så tar jeg denne adressen. Og for dere som er studenter hos meg, så er det denne linken dere skal levere på denne oppgaven.